Det er dårlig gjort, Rune. Det er dårlig gjort. Så det bare gikk som slik. Yes! Yes! Yeah! Hurra! Åh, det begynner bra! Chapter Master of the Blood Ravens, one of our elite heroes and the returning story hero for Dawn of War. Lady Solaria, our Imperial Knight, that giant robot, which is a viewpoint of three special heroes that are representing each faction. Or the new title, ja. For det var enten snakk om ny title eller expansion til Don't Dark. Ja, det er det. Ja. Samme stil, Nord. Ja. Men hva var alt? Filled with dinosaurs. Ida har taget for seg. Gitt opp. That giant cop is great! Like a super detective! The city's not the same anymore, man. Like, you know... Yeah. Our police force is top-notch, and our city has never been better because of it. I am happy to have a giant cop here to serve us. Ja, det var bra. Det er perfekt VR-spill, da. Ja, det var det. Our next video piece is from the maker of Lords of the Fallen, creating another game inspired by Dark Souls, but in this realm, it is in a sci-fi setting. Let's take a look at The Surge. Det er noe av det jeg har vært mest nysgjerrig på. A game I will definitely play. Now, our next guest... Hi, I'm Marty, and this is Robert. We are back here today working on a number of updates for Doom, and specifically Doom running on the board. Games will look forward to a buttery smooth experience through Doom and Doom. Supporting the live program and gamer budgets. I mean, you know, we're super excited about VR, and you can see the entire PC is in that backpack with this reference set. So is that cool or what? Yeah, buss og tog og... I mean, liquid VR, which makes it easier for people to deliver VR experiences. Det er utrolig livsfarlig. Kjempefarlig. Kjempelivsfarlig. Det er ikke sier at du må ha med deg to folk i tillegg. Du har en som holder en sensor. Sikkert med hele familien og alle vennene dine står som sirkel. At the new Summit Ridge line. Hold on. It's live right now. Oh, that's... You can play the update right now. Did you actually do anything on your phone, or is that just a prop phone? That's just a sound. Det er kjekt å kåle alt det. And I was like, that's a lot of effort. You could have just said it, right? I could have. Well done. Åh, det er jo sånn. Så gøy. There's something extra you want. Det skal spilles. You wanna go, bro? Jeg kunne hatt bare punchinga i det spillet der. Ja. Lars har tatt Mac-en sin og begynner å se på bilder av sushi. Bilder av sushi? Det var fra Estan. Ja, det er så fantastisk. Du satt jo lenge. Her sitter vi liksom, hvis jeg er på Eter og sånn, så kikker jeg over på laptopen til Lars, og der sitter det bare der side opp og side med bilder av sushi. Det er kjempebra. Og det er liksom, det er ikke en restaurant. Det er ikke et sted, det er bare sushi. Google bildesøk, var det ikke det? Ja, Google bildesøk sushi. Oi, hva er det der for? Ikke at jeg er veldig nasig på grafikk generelt, men det her... Han løper lufta! Han løper lufta! Velkommen tilbake, etter en kort pause, til vårt etterpå-show for PC. Ja, nå skal vi drikke masse øl og sprit og... Det har vært veldig lite øl. Ja, det har det. Sånn generelt i løpet av E3 nå. Ja. Det er ingen som drikker øl. Neida, vi skal rett og slett egentlig bare oppsummere hva som jeg har sett i kveld. Kommer med litt personlige betraktninger og analyser, dyptgående analyser. Vi skal ikke ta penneoppsummering. Jo, status. Jo, det gjør vi. For nå har vi litt ordentlig pennestats. Mm.
Og hvis du da ikke har fulgt med, så er det da vår karakterskala for pressekonferansene er penner kastet. Alle får utdelt 10 penner hver. Kaster en penn når du blir excited for et eller annet, og så teller vi hvor mange penner ligger på gulvet etter pressekonferansen. Ja, og du kaster 2 hvis du er supergira. Jep. Penner per pers per time. PPPPT. Så la oss ta en oppsummering så langt av E3. EA fikk totalt 16 penner. Da tilsvarer 2,67 PPPPT. Bethesda fikk 17 penner, da 2,85 PPPPT. Så det Microsoft, der plutselig var streamen 1,5 time lang, og vi var 7 personer. De fikk 35 penner, som tilsvarer 3,33 PPPPT. PC-showet var også 1,5 time, de fikk bare 15 penner. Så de hadde en skuffende 1,43 i PPPPT. Pressekonferansen, den PC-pressekonferansen var ikke... Det er ikke så mye å snakke om, egentlig. Nei, den var litt kjedelig. Ja. Det var ikke noe show. Og så er det rett over til Ubisoft, og så er det giraffer og løver som danser. Og... det var en ærlig kontrast. Ja, det var kjempedeilig, da følte jeg at jeg våkna. Ja, men vi kan jo snakke litt om PC først, da. Bare, ja, vi kan gjøre det. Sånn kjapt. Ja. Bare si hvorfor den var kjedelig, kanskje. Altså, det ble jo vist fra masse spill her. Noe av det så innmari kult ut. For eksempel, det spillet som jeg vet meg mest merke i, det var et spill som heter Observer. Ja, der fikk vi en Rune jumpscare. Ja, det gjorde vi. Midt under streamen. Det var ikke bare vi her i sofaen som skatt. Det, ja, men det var så morsomt, ikke sant? Fordi i traileren så var det sånn intens, stille stemning. Det bygdes opp til å bli noe. Så kikket jeg bare bort, og så jeg alle dere satt sånn. Da klarte jeg ikke å dy meg. Nei. Da måtte jeg si bø, liksom. Jeg gjorde det bare. Det var en høy og nådeløs bø. Ja, det var det. Ja. Jeg tenkte ikke så mye på at jeg hadde en mikrofon, at det satt 1200 mennesker og hørte på. Også, beklager. Jeg er spent på om du sprengte lyden på det opptaket. Ja, jeg beklager, men I'm not sorry. Sorry, not sorry. Nei, men det var jo en veldig sånn, tilbakelent pressekonferanse, hvor de viste noen ting, og så satt de liksom og bablet. Ja, det var et talkshow, ja. Men det blir jo et litt sånn krampaktig talkshow når du har en fyr som er der for å... Han vet jo alle svaret på spørsmålet, for han har forberedt seg. Og intervjuet er veldig lite dynamisk. Det er veldig... Ikke nødvendigvis opplest, men det er veldig regissert. Og det er jo ikke spennende intervjuer. Det mangler noe som gjør det spennende. Ja. Det er bare... Jeg stiller noen forberedte spørsmål om spillet ditt, du svarer på dem. Med noen forberedte svar? Med forberedte svar, det er akkurat det. Så ja. Det ble litt tamt. Det blir litt tamt. Ja, når jeg ser på lista her, altså det er noen spill som jeg liksom ikke husker så godt, men det er en del standouts. Så hvis man hadde komprimert det inn i et litt mer fancy show, så kunne dette blitt innmari bra. Ta et spill som Giant Cop, for eksempel. Det så kjempegøy ut. Som er et høydepunkt så langt i år på E3. Et VR-spill hvor du kommer inn som en kjempestor politimann, og står der med hendene dine, som er liksom kontrollerne, ikke sant? Og skal håndtere kriminelle. Ja. Og så har du jo sånn som han der på slutten, som du ser at står der og er redd og leser opp fra et manus, at han er kjempeglad for at den nye politimannen har kommet, ikke sant? Ja. Og det er bra, liksom. Det er morsomt. Og det våkner litt av sånne ting. Ja. Så ja, mer komprimert, mer gameplay, mer spill. Ja, ikke sant? Og så var det en sånn politimann også som etterforsket for eksempel noen som har stjert en blomst. Og måten han løste det på var å knipse den personen ut på havet, ikke sant? Så det er jo... Ja. Det er humor. Det er humor. Ja, humor. Superhot i VR, så superhot ut. Det skal spilles. Ja. Lawbreakers fortsetter å se kult ut. Vampyr var det et interessant spill, men vanskelig å... Ja, jeg følte kanskje det var litt tidlig å vise det fram. Jeg vet ikke hva dere synes. Kanskje. Altså, estetikken, altså hvordan det så ut, det var godt å endelig få se noe gameplay av det. For jeg har bare fått den der veldig kjempevage CG-intuten først, men... Det virket veldig seikt, litt sånn sirpete. Ja, det så ikke ut som det var lett å spille det. Nei, og det er jo litt sånn avsmakende. Ja. Og dette er da det nye spillet til de som har lagd Life is Strange? Ja, for det er det som er det rare her. Sånn departure? Ja, for Life is Strange var jo noe helt annet. Det hadde jo ikke combat i det hele tatt. Det var jo et veldig sånn fortellende, litt sånn telltale-aktig spill. Som gikk for å være veldig jordnært og... Og sånn, og dette er jo noe fullstendig annerledes. Ja. Så ja. Jeg vet ikke, jeg ble ikke helt solgt, altså. Nei, vanskelig å bli det bare fra den bitte lille demoen der. Elementer av noe, men ikke noe sånn
skikkelig kjøtt å sette tennene i og analysere. Nei, egentlig. Det var det for seg selv. Det er ikke en lov å prøve noe annet, da. Nei, på ingen måte, men det er ikke sånn du har spilt Life is Strange. Nei. Liksom sånn. Du har prøvd Life is Strange, nå prøv vampyr. Ja, det er liksom ikke noe connection der. Nei. De har jo laget Remember Me, da. Har ikke det? Er ikke det også de? Har de det? Er det de? Eller blande igjen, da. Det var jo ganske combat-basert, hvis det er i så fall. Ja, det var det jo. Ja. Jeg mener det er dem. Men gjorde det noe bra, egentlig? Det var jo ok. Ja, det var interessant. Det hadde noen kule ideer, i det minste. Ja, jeg synes det var litt kult. Og så har jeg notert meg her The Turing Test, som er et spill som kan gå litt alle veier. Det ligner veldig på Portal. Ja. Men det trenger jo ikke være noe negativt det, på en måte. Nei, altså, hvis du først skal ligne på noe, så er Portal et bra alternativ. Det var liksom Portal uten portaler og gledes. Mm. Ja. Men det var puzzles og sånne ting i stedet for combat. Ja, sånne test chamber og ja. Mm. De teaser jo Civilization 6 helt i starten. Viste ingenting fra det. Nei. I hvert fall som vi så, for vi måtte jo slå av før det var ferdig. Mm. Og det var fordi Ubisoft begynte. Ja, det er helt riktig. Jeg vet ikke om de tenker om de fortsatt holder på. Ja, det kan godt tenkes. Men da jeg også synes var litt rart over at noen av spillene de viste der hadde sånn 3-sekunds-trailere. Mm. Og det var så rart å vise, for du fikk jo ikke noe inntrykk av det. Det var liksom bare... Her er et spill, men du får ikke sett noen ting av det. Hvorfor viser det, liksom? Ja, det er Oxygen. Ja, da, men det var flere trailere der som bare var kjempekorte. Mm. Ja, så fikk sponsorene mye plass, da, sånn, ja, rett, men det er ikke bra, altså. Nei. Det er ikke bra at de bruker da, 5 minutter på en Alienware-trailer, på en måte. Eller at de trekker opp AMD for å vise frem sine nye produkter. Jeg skjønner ikke helt hvorfor de har den pressekonferansen, for å være helt ærlig. Det er ikke nok der til å rettferdiggjøre den liksom svære greia, da. Nei. Føler jeg, da? Nei, det føles litt unødvendig. Ja, det gjør det. Det gjør det. Så mange kjeder seg i chatten også, sa jeg, og det er... Ja, jeg vet ikke. Kanskje de skulle droppe det. Kanskje. Rett og slett. Ja, nå har de hatt 2 år hvor det har vært litt kjedelig. Mm. Enten så må de... finne opp konseptet på nytt neste år, eller så burde de bare gi seg. Ja, fordi PC-plattformen er jo supersexy. Ja, ja. Og så det burde være mulig å lage et dritbra pressekonferanseshow basert på PC-spill og få med alle de største og sånne ting. Og hvis ikke du klarer det, hvis ikke du klarer å få Gabe Newell der til å stå på scenen der og announce Half-Life 3, liksom, så kan du nesten ikke godt la være.